Velkommen til Spring Treningssenter og sykkelgruppa. Dette er gjengen som spinner inne hele vinteren og som har som mål å sykle til Hovden. Spring Sykkel er et lavterskeltilbud, og i de to gruppene som vi har her nå, så skal vi da sykle opp til Hovden på henholdsvis 7.30 med Kjell Bjarne og 8.30 med meg da. De fleste turene starter her fra Spring Treningssenter i Vågsbygd, og så kjører vi litt rundt forbi i nærområdet. Av og til litt lengre turer på kanskje 4-5 timer, men normalt kortere 2-3 timer. Før Color Lines hestetur så skal vi prioritere å kjøre inn laget og trene på det og bli trygge på hverandre. Og da vil det nok ikke bli så veldig mye tid til overs å ta seg av de ferske, selv om vi skal prøve så godt vi kan på det også. Turen i dag blir med ca. 3 timer, tenker jeg. En 6-7 mil. Rolig tempo, tilpasset nivå til stort sett alle som stiller her i dag. Hvis det er noen som er veldig sterke og har lyst til å kjøre fortere, så får de selvfølgelig lov til det, men da slipper vi de løs, og da går de alene.